Yes, hallo, det er Christian fra Sikkerhetstjenest, og i dag så har jeg blitt backstabba. Jeg er nå alene i dag, fordi Sebastian skulle egentlig være med og ha denne episoden direkte fra Japan, men direkte fra Japan så backstabba han meg i stedet for. Han kunne plutselig ikke, fordi han hadde spilt for mye Smash, og han hang etter for mye med livet sånn generelt sett ellers. Så ja, sånn er jo det, og så i tillegg til det så blir jo denne sendingen, holdt på å si, litt forsinket, fordi jeg også skulle jo vært hjemme ganske mye tidligere enn det jeg forventet. Jeg ble lovet at jeg skulle være hjemme sånn til lenge før midnatt, men det ble jeg ikke, fordi jeg ble dratt med ut på restaurant. Og så ble det en veldig lang restaurantbesøk, og så sitter man her nå. Så jeg blir backstabbet av hele verden igjen nå. Det er bare trist og synd på meg, så det er helt grusomt. Men det stopper vel ikke oss fra å prøve å ha en halvveis juleuke i dag, om ikke annet. Det er juleuke fra 2017. Den heter bare noe som enkelt som, ja, det heter Luke 12 Odyssey Edition. Og det er jo en anmeldelse av Super Mario Odyssey. Vi kan egentlig bare hoppe rett i den akkurat nå. Og der kommer introen til Dinklebot, som spoiler alert, det er egentlig meg. Og ja, nei, det er ikke så mye annet å si enn det. Det er sånn, det er veldig få episoder fra 2017 som har vært å nevne, men dette er vel en av de som kanskje er det, men det er fordi det ikke er så mye Dinklin. For at det faktisk er veldig behagelig å ikke ha Christian, det lurer jeg litt på ja. Han driver noen dagen. Der sitter jeg og spiller Destiny, som vanlig. Hva annet er det jeg gjør? Der kommer Sebba skikkelig desperat. Den backstabberen. Ja, altså Odyssey var et bra spill, det skal jeg ikke si noe på det. Nå har jeg tydeligvis blitt ferska for noe. Nei, her er vi hos Sebastian i studentleiligheten hans. Som han ikke bor lenger, for nå bor jo backstabberen i Japan. Dette her er 4 på morgenen, fordi at som i likhet med året før, så var jeg på bursdagsrestaurantbesøk. Da måtte vi drøye det litt, og da ble det sånn at jeg bare kom hjem fra restauranten ved midnatt, la meg til å sove til rundt 3. Liksom la meg ut sånn 1-2 tida, la meg så våkna 3, dro til han. Og så måtte vi viske en del i denne episoden da, fordi ja, for vi ikke skulle vekke navnet hans. Så det er derfor vi har sånn der. Stemmer det sånt hele tiden? Ja, nei, det... Her blir det til en vanlig sikkerhetskjest-episode, i stedet for en juleluke, tydeligvis. Nei, det som var greia her var at vi egentlig skulle ha en anmeldelse av Odyssey. Men det ble bare drøyd og drøyd og drøyd på grunn av eksamen. Og så ble det sånn at, ja, jeg må ha en juleluke. Og jeg var litt tom for det, så da tok vi bare og slo det sammen. Der ser du fjeset til backstabberen som skulle vært her i dag, men han er jo ikke her da. Ja, nei, det føles så lenge siden Odyssey kom ut. Ja, altså, de New Super Mario Bros-spillene kunne vært litt... Ja, nei, jeg er ikke så veldig glad i New Super Mario Bros. Jeg liker å ha dem i 3D. Nei, men... Nei, det føles lenge siden Odyssey ble lansert, ass. Det er jo egentlig ikke mer enn litt over et år siden, men tiden flyr da. Og så... blir man jo... Skal jeg lage en toppliste for dette året her, som har liksom en del spill bak seg allerede siden Odyssey. Skal jo prøve å ha topp 20 i år også, som alle andre år. Det blir ganske vanskelig, for dette i år så føler jeg at det ikke har vært så mange gode spill å velge mellom. Men ja, det har vært noen selvfølgelig, ja, men sånn er det bare. Her kommer vel den favorittscenen her, fra den episoden. Slow motion, da vet du at det er skummelt, ass. Den scenen der er ikke slow motion, det er han som prøver å løpe på drakt. Ja, viskinga der er høy, ass. Ja, hvem blir det da? Ja, for dette er ikke noe annet enn du jeg drikker, tydeligvis. Faen, er det døyt, du? Nei, faen, dette blir for fælt, ass. Faen.
Johannes da. For det lurer på om YouTube-algoritmen plukker det opp. Grafikken i spillet helt nydelig. Det helt klart at Nintendo virkelig vil ha flaggskipsscenen. Ja, det vel den første fellesanmeldelsen til meg og Sebbe. Det for så vidt den eneste også. Det ble jo tydeligvis ikke så mye mer. Nå skal de backstabbe meg hele tiden da. Men sånn er det jo en gang bare. Det et referanseklipp fra en annen episode du så der. Vi har jo laget en gif ut av det, fordi den så populær internt iblant oss. Hvor jeg skriker, ja, vi bruker det tre ganger i samme episode, samme klippet. Den litt sånn notorisk, Christian, ja. Oi, teaser vi noe da? Ja, shit, spoiler, ass. Oi. Odyssey er ikke et unntak fra dette, heller. Ja, det retro som i form av at det et Nintendo 64-spill oppfølger om, liksom. Men nei, og de pønsa er jo det beste, da. Det er jo, det blir jo ikke noe bedre enn ordspill basert på spillet. Hvis man bare går for historien, så er spillet nok så enkelt. Ja, så det er jo et riktig aspekt med Mario Odyssey, er jo at det er jo sånn, det blir så vanskelig som du har lyst til å gjøre, da. Som jeg sa i stad. Ikke høyt nok. Nei, det litt sant da. Jeg synes faktisk at Odyssey er et sånt 10 av 9. Gi meg 10 av 9. Gir dere meg 10 av 9 i dag for denne episoden her også, eller? Det føles ut som det var kanskje. Nei, jeg regner ikke med at dere gjør det. Men svaret fra gårdagens slutt. Ja, den delen her er jo ikke så interessant da. Men nå refererer vi enda en episode. Oi, her er det referansebonanza, holdt på å si. Ekstravaganza er vel det egentlig med til bonanza. Nei, vet dere hvilken episode dette er? Det fikk jo et ganske godt hint der. Det er jo Easter. Åh, de pønsa de bare renner inn. Åh. Hvilken episode reklamerer? Det er helt nydelig. For TreasureCon og har setninger som Cash Tality. Og inntil videre så får dere ha... Ja, klarer dere det spørsmålet? Det var faktisk... Der hadde vi... Det spørsmålet hadde en referanse i denne episoden. Herregud, det stopper ikke med referanser. Neida, men... Ja, det er Patreon-screen vår, ja. Men... Nei, det er ikke så mye mer å si om denne episoden, egentlig. Det var jo en episode jeg måtte lage to episoder på en dag med to timer søvn. Og måtte starte morgenen liksom hos Sebastian klokka 4, så liksom, da jeg var ferdig med både den luka og den dagen etter sin luke, så åh, da var jeg sånn, da var jeg hakket før jeg bare sånn, orker jeg ikke lage med julekalender, men jeg gjør jo tydeligvis det da, selv om det er ingen som bryr seg om disse episodene, jeg får dårlige karakterer på alt som er, og får sånn 20 views og sånn, nei, jeg får ganske mange gode karakterer, synes jeg, synes det er greia. Men... Ta gjerne legge igjen en kommentar, og så ta gi episoden en karakter, og så gir dere Sebastian Backstabber en egen karakter, for han fortjener en egen karakter. Så hvis dere ikke gir Sebastian en karakter, så får det ikke være med trekningen av Steam-kode-premien i dag. Det er viktig at dere legger til. Så inntil neste gang, som allerede er i morgen, så får dere ha det bra.